Takk for disse introduktionene, og takk for at jeg fikk høre å være her til dette spennende tiltak. Og jeg sier som til Sten Hillebrandt til ordentlig stortlig, altså ikke snøyge lærere. Alt som sier snøyge lærere sen. Så fra noen journalister som var fra Manundan, så kom jeg fra noen sosiologisk perspektiv. Og som sosiologer ofte vi er ofte AHA i borgaraskapur, i vald og avvirskan og så framveis. Så det kanskje heller ikke utanfor mitt øye at jeg tar ikke så og ikke etter fólkaræði og borgarskap muntlig. Fyrlesteren hever så hese iveskriftene, og at dette evne å skra. Det nok preg om at de seneste åretøtjene fætene av bøtten brøtt sedan jeg. Det som i høvesheten for å ta seg om hvor og hvordan bøtten kunne ta lot, og hver i avvirskan heva mittel anna tid som lærer og skoleskipan som held, og hvordan bøtten å være borgar. Da jeg så tar som avvirskan, så har vi at sette spørningene om bøtten skulle hava avvirskan, hvor skulle de så hava avvirskan? Og avvirskar til bøtten at hava avvirskan? Og hvordan avvirskar samspillet mellom bøtten og vaksen til bøtten hava avvirskan? Så tar vi ta som avvirskan som rønt og vero et annet år for vald, så det kanskje eisne vi kommer å nevne at Øyland ut i samfunnet tidsast det har en mening om skolan og vilja avvirska eller kanskje enda avgjøre hva innholdet i skolan skal være. Det kanskje at skolen snur seg om den sosiale reproduksjonen av til neste atterlinen, av bøtnåndtjåken. Og folk ikke kanskje at det er ekne vire enderspekla i skolaskapen. Så skolaskipan og lærere kanskje særlig ofte under trusht utanfra for å røyne, her ånderøyne kanskje sette dagsgrana i skolan. Det som så for å ta som idé og i muntlig avvirskan, så vil det vånen som uiblåster, og heldre enn røynt at sette dagsordene til dere. Ja. Selv om det synder i mest, så det min fætan og mine røynter, at lærere som tar som skapar karmar om en stor part av gjeransteden til bøtten, så hadde lærere faktisk rettelig gått til at inntrykke bøtten og gjøre dem avvirskan og bruke nå og i måte kanskje for en øyelig breia vifte av undervisninger hatt om. Men av samfunnsstiget det tidsst som om at det noe som man råkner via skola skipan teker seg av. Så hittar vi kanskje mer iverskipa etter samfunnet. Så det nek vi-skifte. Her bøtten, hos sjøldan vil ha tidsen oppa råd. Så det er som bøtten retten til sattmålen og asitter i grein 12. Her hos til dømes om, la oss si, en skole vil bygter. Etla en ta loka og arbeid som avvirska livet til bøtten. Sosialan politikk, omkvarspurningar og så framvegis. Og jeg vil ofte hokse om at bøtten øyelig sjøldan vil ha tidsen oppa tunko i tinsjonen. Selv om det en tøyende og store samfunnsbalker. Men i skolehøpet man fortalt til dømes til at ta et spilleplass skulle bygges til en skole, eller man rønte å få avvirskan og rønte å få et spilleplass bygd. Så brukte han skolen tekninger til bøttene. Her tenkte jeg umynda seg hvordan dette her spilleplasset kunne se ut. Nettopp eisene for å røyne å legge trusht og avværende myndleikene. Så til eisene jeg dømer om at bøtten eisene kunne hava avvirskan nettopp eisene langer oppi i skipene. Og det godt for fólkaræðislig fætan at jeg bøtten. Nå var jeg til verkstovna som Andre Asa hei i morgen, og hun nevnte eisene neka om nærmengar, og det eisene einhotter av fremja fólkaræði, og det for så vidt godt. Men hittar vi etter nærmengar, så det rønt å være noe som vi voksne har konstrueret for å gjøre bøtten og ungen avvirskan. Så det kanskje som vi blir kommet til nyestøver, vi funderer virksomhet og så framvegis. Og det skjer kanskje ikke bortstor at her kan det være at det velformuleret og sterske og kanskje enda de ambisiøse som stiller opp til tøylukt. Men sånn det fólkaræði snur seg jo eisnig om å gjøre rymt for de spekurøttene.
Og jeg vet eisne til at som skoler har nemlig tillige nærmere oss arbeid, nettopp således at det blir badna vina litt helt ned til første flokk, så de badna i eisne kunne gjøre sine avvarskan galtand. Og jeg vet at nekva tikkun arbeid kanskje skolen har man gjør nekk fyrir at inntje bød. Men det ikke noe mye at det bør bære gjørst i felkaskolen. Ja, da jeg så sier lottøko, så mener jeg vi bøden som virkende lottøkere, at det har en årsøk at tryggva at det er lottøka gjør mån. Det vil si virkende lottøka, heldre enn kanskje bare høyring. Selv om det ikke alltid mest at bøden får sin vilje tøknum, heldre er talen om at de kanskje får atmeldingar om hvordan det er uikast, hever omhugsa, og at vite hvor det møvlig ikke bærer til, som det er yngst. Jeg har alltid avgjørst til en framstig at jeg var finnet samfunnslærer i skolen, og jeg har nemlig hukt etter akkurat av bøkene som var brukt der, og jeg har alltid så ikke ut som det dekker noen øyelige gode evner om demokrati og lottøk og så framveis. Men demokrati og lottøk, det skal eisne mestjast. Det er nok ikke noe mye bare hevende rødt, at kunne bruke henne vel og få badna perspektiv i hørst. Det krever eisne rymt. Det vil si at det er trygt og badna sentrera, og ikke bare de som du har vel at åra seg. De kommer nok eisne fra heimån, her til vi tåsa og tjeka sin egg. Og her var nok eisne lært forveien, her var forvantninger til kjipanene. Granskingar omkvarve, som er motfaget, hever flere år for atfinning og nettopp eisne fire at skapa vitan som er grunda av, jeg vil kunne si, en snauranbølg, tek fyto, middelklasse og vesterlensk bøten, som ikke annars kanskje har nekra avbjøringer. Røtten til å marginalisere om bølgen, som til dømes de som bærer brek, eller etniske minnelodar, er det ofte bare hørt til granskingen snur seg om dette å bære brek, eller etnisitet, eller hva det skal være. Som om at det er det eneste som definerer et bad. Og tog kan det eisne være nøyot vi øvelse framfor hotten. Røtten har eisne bruk for vi kvart, til bøtten å være fasiliteret, vi badna vinnerlige samskifte. Det kan være til at de bedre kunne uttrykke seg vi hatten som passer bedre inn ut her måte å være på i verden, til dømes vi sjånleidje, eller skriving, eller tekning, som de gjør det i skolen, som gjør det tekninger til spelblås, eller vi filmer. Og selv om det kreves det eisne at det er en lustare, eller lustare som mottaker en bådskap. Og nettopp det her vi at her var avvarskan som jeg var inne i Jan, det er ikke alltid det samme som at bøten alltid får sin vilja, men at det kanskje eisne får feedback og skilja hvor det som de yngste ikke kan vinne frem. Tog at annars kunne bøten føle til at det ikke var tidsen i olvara. Og i Orlandet så har man eisne hukt etter hvordan bøten føler sin borgarskap og lottøk i skolen. Og her er et sitat fra en kanning. Her en som heter Divine, vi har som før en agent som sier when adults are treated unfairly, they stand up to it. But they don't kind of take children seriously. They think they're just messing or looking for attention. Han agenten er 21 år selv. Og det som jeg ofte byter mest ut til at jeg halde barnen har en utrolig sterk rettvises kjenslo. Så ta de sier at jeg halde akkurat åretvis, ta pleier jeg stekke opp på lusta. Det ofte er det her det grein hos hun mal. For fólkaræði er det området at borgare i samfunnet føler at de har avvarskan. Og det er en prosess som begynner i unge år. Tog er det området at bøten tølja har avvarskan og kunne menne foreleikar at huksa kritisk nettopp for å kunne lottaka i samfunnslagskjætje, som jo er en hotnasteiner i fólkaræðinum. At sitta spurnertekjen og doa med og taka støvet til en rød vidskiften. Det er kanskje som vi i fargen kanskje ikke søvlige har vært så god til, men tog bedre vanlig er at vi er blitt bedre til det. Men om bøtten skulle ha snakket avvarskan, mest det så at læreren mister valg, og at hver eneste bøtten sitter her ved sin egne autoriteter.
Hvis vi spyrja Foucault, den kjente filosoferen og samfunnsfrøyngeren som har skrivet øyne om vald, så ville han nok sagt at vald ikke nullsom. Vald i forveien atlastan, og det er kanskje mer en spurninger om hvordan vi som voksne bruker og fordeler vald. Og de som føler til at de har avvirskan, vil aller helst eisne bruke vald mer konstruktivt. Kritisk hoksan kanskje et av mest tøyende og utbygging, ser vi munnen brillon, men det ikke alltid så lett, og det kommer ikke alltid av seg selv. Jeg synes da enda vi munner undervisning ved voksne folk, at det kan være avbjørende at hoksa kritisk, og forholde seg kritisk til det som man og en av presenterer vi. Og det ikke bare i fargen at vi kunne ha avbjørninger ved de kritiske tilgångene. En kanning i svenskskolen har eisne vist at kritisk hoksan for lite parster av utbygging. Vi har brukt eklæring, samrøver og greining av de formlige og oframformlige reglene i skolen. Så kom enda kanningen til den nye stå at skoleskipene og lærere konstruerer den gode borgeren, det vil si her som får en badne, og i fremtiden, som den som god, eller god mot øren, og gjør seg ikke inne ånder, fungerer vel i samfunnet, og lever i samsvar i lover og normer, og teker arbeid og gjør sitt aller beste. Her som kunne vi nok nikka til og si, ja, dette er en god borgere. Men det som Thornberg og Isa Kanningene beit mest ut til at hun sier, ja, men kritisk hoksa var faktisk for lite parst av disse myndene. Men det kritiske og djevende tjærtje ikke alltid så lagt. Man har jo kanskje nærminger som øyelig vokal og kunne si nærka eller havna mening om nesten hva som helst. Og jeg øyelig heide på ideen at det var en filosofi i skolen. At bruka den filosofiska dialogen i balkon, som til dømes som en læregrein, vet at lærere skulle alle tøyene komme i jøkkenen til her ved at bøttene skulle lære å sette ett, og de skulle lære rockene og så framveis. Så kanskje heter vi om de haft det som en læregrein i seg selv. En som har brukt det her vid suksess en som heter Haynes. Hun har skrivet en bok som heter Children as Philosophers. Hun har vist at hver heter gjørst etter avvisen laste det godt anpå av menna kritiska tankegång og dialog. Og nettopp eiste vi taimon som annars ikke alltid sier sånn jeg. Og en som vi hørte i verstoven i morgen til André Oasi om at jeg tenker tog at arbeid og dialogbalkon, så sier Heinz eisen til at jeg tenker tog. Det krever avhaldende dialogbalkar, sier hun, og det setter jo eisen krav til læreren til at filosofiske dialogbalkar baserer på at den sokratiske tradisjonen til lei ikke til noe logiske nyestøv. Og det som kanskje eisen interessant at vi så hitje etter ærere gransking her man har brukt filosofi og i undervisning, her ser man til at tøyen som lærere bruker at hava året, hun minkar, og bøttene begynner at taka mer og mer året, så det begynner eisen at sette nekmere åpne spurningar. Og Heinz har brukt det her, vi bøttene helt ned i 5 år alder, og det er rettelig avhørst å lese i bøtene, hun har noen ekstrakt av samrum i bøttene, som 5-6 år alder, og jeg kan kjenne siden til at det imponerer over hvordan nekst jeg hoksa i verleikene. Og filosofi på slett ikke alltid være så øyelig abstrakt. Det kan være ting som glemmes hva sannleik, vreie, rattvise, hva dreimer, hva kommer mal fra, hva tankar, hva vitan og vinnerle, liv og deia, moner og så framveis. Det kan være alt mulig. Og Heinz vil være vi at det er godt anpå at kombinere nettopp det kritiske hoksene og moralske menneskene som filosofiske dialogbalkene gjør. Så på den måten bøttene i eisen vi til å definere en part av undervisning av atlandet. Og jeg husker i eisen til at ikke minst i hesson tøyen her det en iveskrift som knapplig og i sosiale miljøen blir en sannleik, etter at den vanlige tjekkmentene som vi ofte sutja av sosiale miljøen kan hette bli et hent anpå.
Men barnen skulle jo lære en rikvo. De skulle lære førest, angst, landalære, støttfrøye, idrott, natur og tøkning, og så framvegis, og så framvegis. Men i øtlenesen her, så lærer de eisne en rød av øren vidskiften. Som avvirker til fætan av seg sjølven, sånne livsmøvlegar, og til leidlo som borgare. Og i sosiologiene brukar vi det hodet som eitir den dulta undervisningar atlan, etla hidden curriculum. Hette det vidskifte som blir born vujar til bøtten i undervisningene, og det er ofte veldig implisitt og ikke beinleis åra. Og det kan være ting som lømmes vire og mentonale vidskifte, sosiale regler og ideologi. Men den dolte undervisningen atlan skal ikke skiljes som deilig, eller jævlig, eller kanskje hun skal bare skiljes som bæg. Hun her. Men til tøtning at vi er tilviddet om henne. Og skulle vi ikke et nekra kjelder til den såkalt dolte undervisningen atlanene, så er det alt fra hvordan vi sier tingene, hvordan lærer om hva vi er kjipa, hvordan er vi inne, hvordan er vi ute, hvordan sitter bøten og så framvegis, hva er regler er. Til dømes, det er møte alle togene. Det er noen grunnleggende virer som vi formidler vi tog. Hvordan er myndelegg og lodtøkka bort? Hvordan er vi kroppslig samskifte? Og hvor er det sammen? Hvor er insider? Hvor er outsider? Hvor er server, forteller jeg vidt? Hvor er lærergreiner, er tjattende lærergreiner? Og her vi hver er så ikke. Hvordan bruker vi humor? Hvor er vi valgt, og hvor er vi ikke? Og hva er det for vitan som vi som samfunn velger å si hette den tøyende vitan som vi promøtt? Og ikke minst, hvordan er det vi stereotypisk utbor? Men så vi kunne si hva er det så et problem av stereotyper? Ja, altså stereotyping, det er jo at bølka folk, som annars kanskje ikke er lykka, ut fra noen avvusen eikjennom. Til dømes, jeg vet ikke, indere, nølsingar, jenter, dronger, familier, attersle, ett navn, eller berdobrek, eller atrone, og så framvegis. Vi tar alt gjøre det. Stereotyper er en øyelig effektiv måte å samskifte på. Til tog jeg lysingarvinnan bruker stereotyper, tog at det er lett at avkoda stereotypiske bådskaper. Og evolusjonært gjør vi det for kjøtt at avkoda støver. Men trobeleggene er til det at det skaper fordommer. Og trobeleggene er eisende at det blir, eller kan bli, en selvoppfyllende profeti. Du finner det at du leiter etter. Det kan i ringeste før ha visse diskriminasjon, som sjående ikke er fremjende for borgarskap. Tog er at, hvis jeg kan bruke årene til Anna-Inin, rytøndren, we see not the world as it is, but as we are. Så om møvleikar skulle ledes opp til bøtnen av lodtaka i fólkaræði, til dømes i djøknen tjekk, etla motmæle, etla politikk, etla samflagssamrøvna, så er jeg alle horar å standa opp når fire bøtnen, og han sier hualit, etla slæ, klassa, bostad, kyn, etla hva det skal være. Det kan godt være til at man helder at alt dette prater til dømes om jenter og dronger leikloder. Det er noe tvattel, og jenter og dronger er hver seg, og det er oppbygd. Men også han ser hva ens egna fætan er, så er det akkurat arbeid som vaksen å skapa rymt fire at bøtten får adgang til alle viftene av møvleik. Tog at hvis det er typisk samskifte, så formes opplevingar til bøtten ut fra nøkron baltjengon, som er fordommer om hva bøttene kanskje eier at tøyma, kunna, doa eller skilja. Men nekva tøy som vil mila og gjør noen dold undervisningar atlane er jo åtilvita og ikke beinleis åra. Her hugser jeg at refleksiviteter er et ambo, kanskje nekka som nekva folk i forveien bruker, og nekka som er bruker i gransking. En refleksiv tilgang er, ja, at vi kjenner, skilja, suttja og greina sånne egne avvirskan, og avvirskene er akkurat sosiale og mentonale kontekster, og det arbeid vi gjør. Det snur seg om å råkne oss selv vi inn i det støver har vi praktisert. Så det er en strategi, kan man si. Her er vi ikke bare reflektere at nå, men vi reflekterer åren, og i mye at nå.
Det må det huske på, og jo mer man vet seg vitta, jo mer naturlig kjennes det. Og om jeg kan oppsummere refleksivitet og i årene til saker, så sier hun, we all have preconceptions, biases and assumptions that we consider truths. But without taking the time to acknowledge them, to understand that each of our own perceptions are not the only ways to understand the world, then our ability to relate and to empathize is compromised. Så om jeg kan konkretisere synder ved at bruke två døme, en om stereotyping, og det kyn, som et øye som jeg selv har stor en AHA for, så kan man si at det men altså, børn lærer nek om kyn i samfunnet i røver, eisen i årene for en skole, men det lærer eisen nek om kyn i skolen. Og kanskje det minste av tog kjøkken undervisningene. Og lovtak og fólkaræði, det skal helst ikke være avmarska grunn av kyn. Det det kanskje i avsamon nå. Akkurat arbeidsmarsjoner øyelig kynsbytter, og lovtvarslige få kvinner i leisle, eller bjør seg fram til leisleposter. Få kvinner i nevnden og politikk, selv om vi sitter en måned bæta i det, og selv om vi sikkert klarer å kunne helt hampelig vel, og i mån til nekk underlånd i heimen. Og menn her var ikke naturlig det samme mentonalige fralse, affæra i omsorgene størv, eller barsel, eller hva det skal være. Så kyn blir en bølging som seirer og gjøkner og definerer en stor part av opplingen og røntgen, som bøten gjør seg. Og vi tok seg kanskje ikke en gang om det. Vi jo alle implikeret i. Til dømes, ta kvinner omtaler seg selv i kalkjensformer, til det sier til dømes, jeg vet fra meg selv, og ta kvinner vil omtale som kvinnelige stjårer i milen, i stedet for bare stjårer. Etla om hva vi F sier, at her av Bakkafrost hadde jeg gått i utskott i år. Ja, men jeg kunne steg et eller annet det og brukt dømer. Og dette kanskje noe som tidligere som å være smating og gjerne, men som eisende vi til at mila i for bøtnen hver kvært. Eller hva vi forventer om hver kvært. Tog at nekvara mån og middelgjenter og dronger sosialt konstrueret. Og faktisk, ja, ikke til å kunne si at det rønt at arbeide ved bøtnen. Faktisk jenter og dronger nekvara loika enn olika. Og til kanskje særlig gransking innenfor neurovisent, evolusjonere salarfrøy og genetikk, som nettopp leider etter den helt små månen til det granska, og ser fullkomne forbi alle loikleikene. Så trobelegging kanskje at kyn og i verleikene kan bli en vanlig indikatorer, tog det stær borste fra de store variasjonene som innenfor kynene hver seg. Og om vi søker kyn, og enn vi søker neka, hva gjør det så for de bøten som ikke passer inn i en stereotypiske fætan av kynsatbord? Og i nekken skoleboken, ja, kanskje eisen nekka av de nødgjøre, kynsleiklotene framvis rettlige sibunden. Og jeg kan eisen nevne som døme at ui noen badnegere her fire skulle badnene lovtaka ui en fotballskapping. Så jeg gjør svær at jentene var happy jenter og dronjen skulle sparska fotball. Og dette her nødgjøre tog. Så dette alt vi til å sende signal til bøtten om hva vi vant av dem. Og faktisk vi så avvirkelig at gransking viser at om vi skulle svære en spurnerbleie, og vi skulle begynne ved at svære en spurning som et kyn med vår kvinne, så avvirker det hvordan vi svære en spurnerbleie. Og hvis vi halter at kyn en faktor her vi forventer imot, så begynner vi at svære en spurnerbleie øvelse fra månen. Sammen borde vi, hvis det en kvinne, sammen borde vi om det slett sett kyn overst i spurnerbleien. Så avvirkelig vi, du kan se. Så til sin åhappig halt at gransking alle tunne leider etter månen, men kan ikke lykhet. Og det snur seg ikke om det at vi fullkomlig ens. Det snur seg bare om det at vi kanskje slett ikke så olykka som
som vitanen, som visenden vil gjøre kon til. Og hva hender så, ja, men det som hender til det, det marskar okkon, og det marskar ødelbød. En dansk kvinne som heter Tekla Kanker har skrivet en bok under heiten kønsbevisst pedagogikk. Det snur om kyn i skolen. Og det en deilig stort, fytlig liten bok, men det som jeg legger mest til at hun har en øyla nyanseret tilgang, og hun presenterer ikke endelige sannleikar. Og jeg husker heller gjør hun leser noe å huske om. Dermed så hun inne at hun har gjort forskjellige rønter i skolen ved at arbeide ved kine. Og hun sier til at ta lærere sette bøtene sammen etter kine. Til dømes oppsetting av flokkstående, eller at hun sier til før sitte sammen. Så kanskje gjør man en rønt å blande bøtene i andre først, jenta dronker, eller hva det skal være. Men det som hun sier til at ta kine blir kategorien som vi fordeler etter, heller enn kanskje til dømes, jeg vet ikke, åhåmål, eller hvor type man eller hva det skal være. Så det kanskje vi at signalere at kyn den identiteten som størst antydning. Og så kan det bli kontraproduktivt. Det kan sannelig være en argumentasjon for at sette kynen i opplanda. Men heller vi til å vise at onkeltøyt har vi røyne at arbeid ved nøkron, hokser vi ikke om at vi kunne gjøre det kontraproduktivt. Hokser vi om til diskursen som tar vi tåsa vi bøten som vaksen. Det er med så som å si vi bøten, og jenter får alt det vi har, men dranger tog man slett ikke. Et eller annet maten som rymt ångsvekkene være fordelt, kan være øyelig kynsbort. En kanning i Ålandet, og i noen badnegaren i Ålandet, her man har filmet prate og samling til bøtene. Og da det så for at hitje etter hver hei taletøy, så visste seg til at drøngene hadde nekmere taletøy. Og at her hadde pedagogene ikke vært tilvidet om, og så tar jeg også, ok, jeg hadde må gjøre noe vi tøy, at det virker som om at her tar nek mest av tøyene. Så pedagogene rønte så at fordeles under ørvise, og gjøre noen mer taletøy. Men hva hendte så? Drøngene ble øyelig irriterer, tøy her føler til at her har minne taletøy enn jentene, selv at det hadde lykket. Så det synes jeg mest eisende hvordan dronger og jenter bruker rymt, begge til geografiske rymtene, men eisende ljørymtene. Og det er kanskje heller ikke ovanligt at vi tar lindig å si at vi kanskje vi jenter, hvis det er et eller annet middel en jente og en dronger gjør det akkurat kanskje slien en jente, han bare forelsket vi. Det kjenner vi, det kanskje poppar opp i høyde at man hoa sier til, men det eisende en måte at legalisere at jenter skulle finne seg ut som dronger gjør, eller at en dronger ikke kan styre seg. Gammon ui hesar avbjøringar alle stande kring okkon, og langt av bøten kom i skole, her var det en rettelig styrvende fætan av kyn. Men jeg halte at om vi begynner at hitja minne etter kyn og meire etter øren vi skiftet eisene, så leter vi opp fire at bøten kunne dyrke æra søyer av seg sjølven, og her vi kanskje eisene gjøre dem flere muligheter. Tekla Kanker til å vende at lese bøkene om kønsbevisst pedagogikk i skolen. Hun sier, groft sagt kunne man si at skolen og samfunnet blevet mer optaget af at løse de problemer, vi ser med kønnepræstationer, og mindre optaget af at forstå, hvorfor større grupper af drenge og piger præsterer over eller under niveau. Måske er det en generel tendens i tiden til at ville løse problemer, fremfor i hvert fald først at forstå dem. Min påstand, siger hun, er, at en kønsbevidst pædagogik netop vil give os mulighed for at reflektere over, hvorfor vi får øje på de problemer, som vi gør. Og samtidig måske få blik for de nye problemer, vi skaber, når vi søger at løse andre problemer. Så har vi jo at vente mere til et andet øje fra kyn til etnicitet. Og vi har da sett i årene ganske rettelig nekv vi
tilflytaren. Og ikke til kunne si til flere tilflytare til førjer, det har vi hørt nekv om i milen, og vi sier det kanskje i landslandet eisene. Og til sier det kanskje eisene i skolen, jeg vet at min ser man det eisene tydelig. Så vi blir mer og mer sammansett som folk, og bare imot til etnicitet, men eisene imot til mentonelle bakgrunn. Og det som vi ofte sier eisen til at en avbjøring bliver at selv om bøttene og jeg vet ikke om alt, jeg vet ikke akkurat hvordan utbredt avbjøringen jeg tar vi fagpersoner til å si at bøttene kanskje du ikke nå vel maler, men selv om de lærer male, så det ikke alltid foreldrene du lykker vel male. Og selv om dette blir eisene en avbjøring for de bølgene, men eisene for samskiftet mellom hjem og skole. Og det gjør så eisen til at bøten hos foreldre ur London vi en øvelse male eller øvelse mentan. De skulle ofte navigere og fungere som tolkar, begge målslige og mentonellige. Og selvvandet den avbjøringen så vi til at som nekve tilflyter ser vi med at mal og mentan undervisningen og gongt nettopp til information og til å kunne lovtake som borgare i førjen, til ikke noe godt sier deg. Og vi kanskje heller overrønt. Det en nødt støve for åkken i førjen, at her var så nekv i midten åkken som her var nekker tørver. Målslige og på mater eisene. Men det som kanskje det som kanskje halde, som høyre tøyeligende ta, tåse vi nekker utlendinger, at det her var kanskje en helt fætan av hva det vil si at være foreldre og oppe alle. Og det er kanskje helt forventninger til skolen. Så vi kan si som så at den dolda undervisningen at han kan i så måte eisene fremje fætan av mentan og skoleskapet. Tog at bøttene får en fætan av hva skoleskapet men sjøldan har foreldrene gang til fætene. Så det kan eisen være som blir en slag erfaring. Så det som de eisen sier vi med det at de holder til at det kanskje avvis land som har her vil jeg særlig når folk på Aarhus London her, men nettopp han at man ser arvis på lovtøke, og man ser arvis på tjekk og for myndelager og valgsbud og så framveges. Og de holder til at støvene til bøtten i førjen så at de holder til at det er løy av bøtten, eller det skulle vende seg vi, at bøtten det nekmere jaunsett i førjen, de er voksne, enn hva det i nekvann av de landene som de kommer fra. Så de holder ofte til at bøtten i førjen øyelig framlig og kanskje sinte freka eisene. Så de skulle forholde seg til at vi har relasjoner i førjen. Og at bøttene har en øyelig fria tilvære i førjen, sammen bor vi nekvann i London, og det kanskje en mindre struktureret tilvære. Men kanskje her som avbjørgen særlig sast, det ta og i dialogen mellom heim og skola, her tilflytter kanskje færre av en foreldrefond og nikka og sier ja og smilast, men tog at de kommer fra en mentan her man ikke sitter spørner til vid fagligheten til en lærere, eller en pedagog, eller en helsefrøyngen, tog til de som sitter ved vitane. De nikka og smilast og vilja ikke avbjøve læreren, og fære heim og gjøre noe helt annet. Så det en avbjøring som du suttja, bare da tos vi i fagbalkar, men eisen da suttja vi tilflyttar, noe som vi nok skulle leve og lære noe om her i førjen. Men i halvt i eisene, at rent samfunnslig det en arbeid at trytja, at disse her balkan ikke bliva, hva skal jeg si, annarens borgare, og at ikke har for noen forringer for lovtøkket, at det kjendes så ikke gongt ut i de bøttene som så vekser opp i sin samfunn, som kommer fra en bakgrunn. Så her halte jeg til at vi som samfunn må sette inn
Og jeg vet eisen at som fagbolkar har etterlyst mer vitan om hvordan en dialoger skal betrast i middelheim og skole. Ja, og det som så halvdig for å ta sammen om, halvdig min tog vi over ferien her, ja, for å ta sammen om, vi tog begynner vi. Så halvdig til ja, at bøten skulle ha avvarskan, tog ta frem med borgaraskap, og ta frem eisen tar avbyrdarkjensle, og lovtøk. Og ja, det en tøyende lier ui en velvirkende fólkaræði. Og det ungen vi ui at det lettere og kanskje ikke minne tøyere krevjende og på stort sikt at heka alle avgjør sjølver, fire og vekna på. Men just på en god måte, og det alltid at skolen rettelig god til, kan det ha utrolig jævlig avvirskan og vi skifter mittelen atterlig. Takk for